Trupulleikin við syndini var så stór at hann hevur avgerandi týdning fyri hver vit vera í avleiðingar. Hei! Hjertelig velkommen til VAKURLEIKI.FO og i dag så vil jeg snakke om evnet synd. Det er lydels elsker en av sangen som sier Nekver svarster, syndabletter, fyllt og hjärsta mot. Ta for edelig Jesus, vorst du hva han sier, bøk du et hjärsta, her vi krossen til skal være kvitt. Og at det er evnet som vi får snakke om det. Syndabletter og i okkara hjärsta. Nummer 8. Hvat synd? Vi Emmaus Bíbliuskeið, Hvat lærir Bíblian, stendur öll som lesa neka i Bíblian varnast beina vegin at hon talar nekv syndina. Hennar opphav og Grøðing. Vi hugsa helst synd i samband við brottsverk eller mord, men i Bíblian vil alt dømt som synd og ikkje stendur mat vi fullkomleika Guds. Rómbr 3:3 sier öll hava synda og tøymon fattast durd Guds. Ordet her durd Guds merker alt det fullkomna som Gud og det alt det som vi mennesker ikkje røkka opp til. Og alt det som ikkje røkker opp til Guds standard, det synd. Synd alt det som vi etter malen står til Guds, gjera og hugsa og sia skorft. Og i heson vi öll mennesker sek. Gud høylaver og rattviser, og det merker at han tåler ikke synd. Synd til å være skylder fra Gode. I Bibelen vi taler synd på 3 mater. Og nummer 8 det lovarbrot. Nummer 2 det upprøster mot Gode eller lovløse. Nummer 3 siløse. Undertankar syndjer og så undergjerer. Synd det upprørsel mot Gode. Som folk, de sier seg ikke være synder. De tror ikke suttja til at de syndere. Men vi leser i Rómbr 3:3 at Bíblian sier øll hava synda. Det vil si at det ikke 8 mennesker som ikke har synda. Nummer 2. Hvaðani kemur syndin? Bíblian sier at den første som gjør det opprørsel mot Gode var Lucifer. Og av en stoltløyga som Lucifer heier, så måtte Gud køyre han ut ur himmelen. Og i det så vil Lucifer nevne Satan eller djevelen. Öll synd kommer fra Satan, og som kallar fægerliknarinnar. Det er just liknarna som Satan brukte å froste Adam og Eva. Adam og Eva, de var lokka og de fotlo, de var øvløgn mot Gode for parster i Satan. Såleis kom öll syndin inn i høymen. Fýra avleiðingar av syndini. Nummer 8. Fyrst Adam og Eva til synda, så merket de at de var nætjen, og de får fjalla seg fyri Gode. Nummer 2. Straff, syndarinnar deie. Adam, han døye andalig i sånn stund han syndaði. Det vil si at han var skyldig fra Gode og bandluste fra å være i nærvær Guds. Av sånn grunn så var han undergiven til likamlige deiene. Det vil si han sier likam for øyne for å dødja. 3 avleiðingin at syndja naturen til Adam var ført til alla mannatna. Øyne hver vi føtter av syndjon foreldron en syndare. Vi suttja at eldste sonen til Adam Kain, han drep bodja sin, han ble jobbsmæver, som en avleiðing av at han arva i syndina. Vi tar at öll mennesker syndare vid öll, de andalige og dømt øyne for til at dødja likamlige. Nummer 4. Synd menneskene førde bann iver allan skattningen, eller alt det skatta. Vi finner nek prekv fyrir syndene. Vi suttja at aukrut, torner, tislar, de veksta opp ur hjørne og køva det gaua. Og vi tidsja rundt okkur, vi suttja sjukhus, fongsel, kyrkjegerar, edlesheim. Vi suttja avleiðingar av syndafallene. Nummer 4. Straff, syndarinnar. Rómbr 6:3 sier til lønnen og synden djevor deie. God har kunngjort, han har sagt at straff, syndarinnar deie. Hettar merker andalige og likamlige deie. Vi vet at onkel ber seg skøft at, så er han oppe på refsing. En fotballspillere og ber seg skøft at, og en fotballspillere, han er oppe på å få rett eller gullkors. Og såleis øysene syndene. Vi tar synda, vi tar oppe på refsing. God, han refsar allan ønskap av rattan hånd, og han refsar onga du for negv eller for lute. Han refsar akkar fyre til han rattvisur. Av til god rattvisur, så må han straffa synd. Trupulleikin við syndini var så stór at han avgerandi týdning
fyri hver vid vera og i avleiðingar. Og leser jeg bare her i Emmaus Bíbliuskeið, lever menneska alt livet sutt og synd syne til å si at syne fortapt støve, kommer til under hin evige dagen som merker at jeg tjøkner allar ever vil bannlust borte fra gode og kommer bøte for syne synd og i eldskjekvennom. Nummer 5. Grøðing fyrir synd. Gud elskar okkur, sjálft vi gjør syndarinnar og sjálft vi gjør det upprørstur med det gode. Gud visste at vi hadde ungan møvløyga at bjerga okkur sjálfum fra syndene vi leva i. Og Gud visste òsni at ungen utan et fullkommen menneske kunne teka okkara døm av seg og vera bjergingar med okkara. Gud, han ville gjøre en vei, og det kostet honom ometelig. Gud sendte sånn inn i høymen. Jesus Kristus, som født av Marie Moi, han arvet ikke syndene som menneskene. Og av Golgata krosset så gav han seg fri vilje under straff syndarinnar og tog okkara døm. Jeg tror at i bøtt for straff syndarinnar så kan Gud gjøre av liv til kvart han som gjør seg som syndare og tror av Jesus som sin bjergingarmann. Biblia sier at blå Jesus røyser okkur fra allar synd. Og gjøknum deia og opprøst Jesus det møvlig til okkur å komme til Gud. De som døde åren Jesus døde Golgata, de var frelst akkurat like hatt som vi var frelst i det. De var frelst ved at de sette vånsynet til Jesus, at de tro av Jesus Kristus. Ta i en lyder av Jesus, så var han frelst fra straff syndarinnar og med syndarinnar. Det merker ikke at han omganger ikke med synda etter, men det vil si at all synden som han hever gjør og fyra gjøre løgt av Jesus og honom fyrigiven. Han får aldri være dømd for ham. Nå han også finner med at livet for god og i stedet for stortlag av syndarinnar. Han finner med til å vinne av syndene. I Apostlagärningarna 16:31 stendur: Trygg av Herren Jesus, så skall du være frelstur. Rómbr 9:9-10. Tog du i munnen gjøttar Jesus som Herre, og trust i hjertan at god røstjan opp fra henne deg, så skall du være frelstur. Tog vi hjertan tror av en til rettelse, og i munnen gjøttar en til frelse. Hvis du tror av Herren Jesus som Herre og frelsere, som bjergingarmann, så du frelst fra straffsyndarinnar og skal bruke en avleiðingar sammen med Gud i himmelen. Du frelst fra en avleiðingar i eldskjekvennom. Nästa torsdag for evnen av Jesus Kristus. Frutjadagen så får jeg ta noe mega spennende. Til noe gjør Hettar, klemmer. Jeg gleder så noe jeg skal gjøre deg natter. Og jeg spør for